Viken, da har du 10 poeng. Og så har vi 32 med Henning i Fleikvang. Fra NRK går med 8 poeng. Fleikvang. Mett etter han, ja, det kan gå litt sur for det kan ha. Men i føringen her, det Sondre Jakobsen, det stikker sitt foran Roger Iversen. Det Republika Pedersen. Monica Pedersen, NRK Vigdal igjen. Og plata nå, siste hit.